Ja, takk president. Allerede før koronapandemien så viste jo NIFU i en rapport at veksten i ut- og inngående studiemobilitet i Norge hadde stagnert. På tross av regjeringen sine veldig eksplisitte visjoner om det motsatte. Statsråden har oppfordret flere unge til å reise ut, og lista er jo lagt høyt. Og da krever jo det, eller betinger det, president, også en innsats fra regjeringens side. Det ble sagt her at sårbarhet har blitt avdekket. En ting denne krisen har avdekket er jo at utenlandsstudentene i alt for stor grad har vært overlatt til seg selv. Arbeiderpartiet er bekymret for fremtidig studentmobilitet, og for dem som allerede er i gang med et internasjonalt studieløp. Utenlandsstudentene sier at de behøver klare reiseråd fra UD. Og jeg er ikke så opptatt av å høre på det ene og det andre motargumentet, men bare spørre regjeringen, hvorfor har dere ikke bare klart å skjære igjennom og sørge for å gi studentene det klare svaret og den tryggheten de trenger? Takk, president. Statsråd Asheim. Ja, president, når det gjelder mobilitet og studentmobilitet og få flere på utveksling, så har jo regjeringen sagt at vårt mål er at halvparten av norske studenter egentlig i løpet av sitt studieløp skal være på utveksling i utlandet. Noe av det jeg egentlig skulle gjøre i april, som ganske fersk statsråd, var å legge frem regjeringens mobilitetsmelding. Det ble litt krevende å legge frem en stortingsmelding om nå må flere reise og studere i Kina og India, akkurat mens hele verden var stengt ned. Og ikke minst fordi vi også måtte ha med oss de erfaringene når vi skal lage mobilitetsmelding. Så derfor så kommer den til høsten i stedet for, men jeg skal love at det er både fullt av tiltak og forslag, og så er jeg helt sikker på at Stortinget også vil diskutere det grundig. Så til spørsmålet fra representanten som er godt, men også litt viktig å få svart ordentlig på, hvorfor kan man ikke komme med tydelig råd. Det vanskelige med det er at det kommer an på hvilket land du skal til. Det kommer an på smittesituasjonen i det landet. Det kommer an på helsevesenets kapasitet i det landet. Så det er veldig vanskelig å gi et entydig råd. UDs reiseråd er entydig, og så må vi få definert om det å reise ut for å avlegge eksamen er en nødvendig reise eller ikke, og det jobber vi nå for å få avklart.